Da starter turen til Riga. Det skal bli bra. Tror vi? Vi vet ikke. Gleder vi oss veldig? Nei. Blir det gøy? Ja, det håper jeg. Da måtte Hege tilbake og sjekke at det var låst. Selv om hun sto med døra og nøkkelen i døra. Da skal vi til Riga. Var det låst? Riga, ja. Vi er såpass heldige at 04-bussen, som stopper rett på utsida av huset vårt, går helt til døra på Torp. Framme på Torp så var det bare å komme seg gjennom sikkerhetskontrollen og vente på flyet til Riga. Og da gikk Hege for å kjøpe noe mat til oss på flyplassen, for det er ganske lenge til vi får spist noe, tror vi. Så det ble sånn midt imellom, og for tidlig å spise når vi var hjemme, og så blir det for sent å vente til vi kommer fram. Så vi tar vi deler en baguette, tenker jeg, mos og skinke, og så tar vi det derfra. Og sitter vi i hvert fall på flyplassen og venter på at vi skal komme på flyet, som er sikkert et halvannen time til noe sånt nå. Det er vel en time til gaten stenger, tror jeg. Men det er usedvanlig lite folk å stille her, altså. Det er jo, ja, det er kanskje derfor billettene var billig, for det er nesten ingen som flyr. Da er det inn på Ryanair. Vi håper ikke vinduet blir slått ut. For de som har fått med seg den nyheten. Framme i Riga, en forholdsvis liten flyplass. Da var det bare å få kommet seg gjennom flyplassen og få bestilt en Bolt. Bolt er det samme som Uber, for de som ikke vet det, og de som ikke vet hva Uber er, så er det privatpersoner som kjører taxi via et firma og en app. Så var vi framme på Gutenbergs hotell, som var veldig fint. Her har vi hatt det bra. Hotellrommet var veldig spesielt, og hadde en, hva skal jeg si? Det hadde en stil som var litt annerledes enn hva vi er vant til nå til dags. Hvis jeg har noe å klage på her, så er det senga som var steinhard. Men se dette rommet da. Det er jo helt fantastisk! Badet derimot var forholdsvis moderne og fint, og virkelig gjorde jobben. Hvis jeg kan si det sånn. Da tar vi første middagen her nede på Rosengrals. Gleder vi oss. Vet du hva? Vi har satt oss ned på en restaurant her, men vi vet ikke hva det heter her. Skulle egentlig gått et annet sted, men der fant vi ut at vi trengte reservasjon, så dit drar vi på fredagen i stedet. Onsdag, første kveld, vi koser oss, tatt oss en øl. Skål da! Vi endte da opp på en restaurant/bar med formidabel tilgang på øl og en sprithylle som var usedvanlig fin. Her fikk jeg smake på noe som het Riga Black Balsam, den originale, og da var jeg visst nok litt gal som gjorde det bart. Så fikk vi en fantastisk middag her. Og så skal jeg prøve å uttale navnet på der vi var. Vi var på Tirguan Dars. Og da var det på tide med en Riga Black Balsam til, og denne gangen en sherry. Mye søtere og mye bedre, og passet fantastisk til desserten vår. Og da syns bartenderen så synd på oss at vi måtte smake også på en Riga Black Balsam Current, og den fikk vi da on the house.
Da var det bare å vende nesa hjem og komme seg på hotellet. Vi tok en liten tur i bakgatene for å kikke litt hvordan det så ut i Riga. Morgenen etter bestemte vi oss for å ta frokost på hotellet, en buffet som var lite, det var ikke mye å velge i, vi var ikke veldig imponerte, men det var noe mat da. Hege synes også bakevarene kanskje ikke var helt up to standard. Og da skal vi faktisk ta oss en tur bort på sjokoladefabrikken. Det gleder jeg meg litt til å få testet faktisk. Se om det er bedre enn i Spania. Det blir bra. Liten sånn kjip greie med meg er at jeg har fått fryktelig vondt i ryggen, så det var noen harde senger her. Jeg hadde vondt før jeg dro, men det har blitt verre, så vi får bare gjøre det beste ut av det. Humpe oss rundt. Men nå tar vi en Bolt bort på Laima, heter det der borte. Og her kommer jo sammenligningen da. Vi har jo vært på Valor i Spania. Synes Valor var bedre, hadde mer å se på, mer å finne ut av og mer å utforske. Det den her hadde derimot, som ikke Valor hadde, var at vi fikk lov å gå på sjokoladefabrikk og ha på seg sånn fin lue. Kanskje mest mynta på barn, men vet du hva? Det må da være lov å være barnslig innimellom. Vi koste oss og hadde det kjempefint. Og en liten fun fact om Laima sjokoladefabrikk. Den eies av Orkla, faktisk. Så var det Bolt nok en gang, og tilbake til gamlebyen og i nærheten av hotellet, hvor det var på tide å finne seg noe lunsj. Så skulle bare Hege inn og scoute en frokostmulighet i morgen, som da er den der. Det ble det da aldri noe av, så vi endte opp på Lido, som vi hadde sjekket litt ut, før vi dro til Riga. Nå dro Hege for å hente det vi skulle ha. Nå er ikke jeg den som klager mest, sier kona mi. Men der ser jeg tydelig at jeg hadde begynt å få vondt i ryggen. Men maten, det hjalp virkelig på. Også i researchen før vi dro ned, så hadde vi funnet ut at Sankt Peterskirken der nede, den var det mulig å komme opp i kirketårnet. Og hvis dere ser det tårnet langt der borte, så er det høyeste tårnet i Latvia, og det er TV- og radiotårnet i Riga. De 4 hangarene der nede, så tror jeg var Zeppelin-hangarer. Dit skal vi i morgen for å sjekke ut. Så endte vi opp på den kaféen som vi kanskje skulle ha frokost på, og fikk en liten sånn snacks. Betyr det inngang, eller betyr det London? Nå er vi i London. Og hva er nå et feriebesøk uten en tur på et kjøpesenter? Så vi tok oss en tur til Riga. Jeg tror det bare het Riga kjøpesenter. Og der var jo redningen for meg som hadde vondt i ryggen. Jesus Christ. Ja, den massasjestolen gjorde underverker, selv om han var litt nysgjerrig kanskje. Nå er den nesten inne i rumpa mi. Det var litt rart. Det tuller jeg ikke. Den er helt i rumpehullet. Det er rart. Det var også litt kaldere enn vi hadde regnet med, så vi greide å finne oss en genser hver, så vi klarte oss resten av turen. Se så fin jeg er da. Og da er det ut å spise middag på torsdagen. Vi bare finner noe i nærheten her. Vi har sparet kremen til slutt. Så i kveld så bare jeg har bare funnet et hjørne her oppe med noe som så ut som de hadde god mat, så vi går dit. Jeg kan ikke si det samme om den blomsten på bordet akkurat.
Nei, du sier noe. Den blomsten var død, og det virket det som hele restauranten også var. Så vi endte opp med å betale for starteren vår, som var usedvanlig dyr, og dra til neste sted. Så kan vi bare si det sånn, hvis du noen gang på Meet i Riga, så det bare å la være og dra dit i hvert fall. For det var skuffende. Der var det mye dritt, ja. Tenk å gå tom for pizza, da. Ost var jeg tomme for. Pepperoni, jo. Nei, det var det rareste jeg har sett noen gang. Så jeg isbettersjonen var tomme for også. Nei, så vi stikker. Vi drar et annet sted. Vi drar der vi var i går. Vi der var hyggelige og snille. Og der tror jeg de hadde pizza også. Kjører vi på. Hei og hå. Og her bestilte jeg meg en Negroni med en lokal gin. Og her var maten bare helt nydelig. Alle tok vare på oss. Det var kjempefint å være her. Det var live musikk. Alt var bra. Helt på slutt når vi gikk hjem, så var det en slik en fotballmaskin du kunne sparke. Vi bare filmet og kikket litt, og der kunne vi stå og vinne drikke. Og ingen vant. Da det siste dagen i Riga, dag nummer 3. I dag skal vi bort på Riga Market. De her gamle, jeg tror det noen hangarer, tror jeg. Jeg vet ikke, det kan vi finne ut av når vi her borte. Det I hvert fall 4 stykker som ligger ved siden av hverandre med masse ting vi kan handle og kjøpe og kose oss med, tror jeg. Vi vet ikke, vi gleder oss. Det visst veldig populært da. Så... Jeg kan ikke si annet enn at det var en enkel frokost, men jeg gleder meg til å smake på den. Det ser jæklig godt ut. Den varm, den nylaget. Så da vi fremme på markedet her. Vi får se hva det har å by på. Det svært her! Svært her! Disse hangarene var tyske Zeppelin-hangarer som ble brukt under Første verdenskrig. Nå blir det brukt til matmarked og annen type butikkvirksomhet. Da endte vi opp på Casa della Pasta med nydelig mat. Vi bestilte hver vår pizza, og det var fantastisk godt. Ma che buio stasera. Og etter en rolig, deilig, fortreffelig lunsj, da var det rett i souvenirbutikken. Jeg kjøper alltid 2 shotglass fra der jeg har vært. Men stemninga i byen var det ingenting å si på. Det var bånn gass fra de fleste her. Så skulle vi da ha hovedmiddagen vår, som var på Rosengrals. Rosengrals ligger i en gammel vinkjeller under gamlebyen i Riga. Den ble omtalt i historiske dokumenter så tidlig som 1293. Her maten inspirert av tidsriktig mat som de på en måte hadde på den tida, og kelnere og de som jobber der kledd i tidsriktige kostymer. Var maten god? Nei, jeg synes ikke det smakte,
Det var ikke bra mat, men opplevelse 10 av 10. Det er helt fantastisk å være der, og kan anbefale turen innom. Så tok vi oss en tur ned til elva for å ta oss en båttur. Det viste seg at de følte ikke egne rutetider, så det ble det ikke noe av. Så da endte vi opp på en bar. God stemning, mye god drikke, så her ble vi sittende en liten stund og kose oss før vi fant veien hjem til hotellet igjen. Da var det siste dagen, den vi ikke rekker å gjøre noen ting på annet enn å komme oss bort på flyplassen. Står og venter på Bolt. Bolt fungerer jæklig bra her nede, bare sånn at dere vet det. Så det er bare å komme i gang med når dere er i Latvia. Ja, flyplassen, hjem. Fin tur. Ha det bra.